Det mange forbinder med at snøskuterkjøring i Finnmark og ellers i landet. Men det trenger ikke å være sånn. For veldig mange så det sånn at når man skal gå og sette seg på skuteren og kjøre, så det egentlig bare å gå rett ut døra. Men hva hvis skuteren var elektrisk? At når du kommer ut, så har du ferdigladet skuteren. Ingen bensin, ingen lyd, ikke noe during, ikke noe vibrasjon. Det bare å ta ut kontakten, lukke igjen og ha full tank. Det jo litt nice. Det mye penger spart også. La oss få det teknisk under veien. Taiga Nomad Performance har 120 hestekrefter, den har et 154 tommers belte, 41 tommers kamma og 23 kW på batteriet. Så nå skal vi søke oss til sommerlige strøk og gjøre det som vi mange gjør, hekte på sleden. Vi skal fære til sommervann, fordi det dit mange færer for å fiske, og det cirka 5 mil tur-retur. Og det burde denne klare, med tanke på at den skal klare 100 kilometer. Nå har jeg aldri kjørt en elsnøskuter før opp på fjellet, så da må vi tenke på fjellvettreglene. Det alltid en skam å gå ned fra fjellet i skuterdress. Så da tar vi med min egen skuter, sikkerhetshensyn, og også at kameramann skal ha en plass å sitte når vi filmer. Denne BK Superpulken, 2-seteren som er med, veier ca. 120 kilo. Så med kamerautstyret hans, så blir den faktisk på 140 kilo. Vi jo kjempeheldige med både vær og føre. Planen, den jo å kjøre fra Seida og helt opp til sommervann. Vi velger jo også å kjøre skuteren i rekkevidemodus, så at vi kan faktisk se hvor langt den kan kjøre. Og det også det standardvalget som kommer opp når du starter skuteren. Da makshastighet du kan få på den 75 km i timen, men med slede så må vi holde oss til 60. Grunnen til at vi velger sommervann som en endedestinasjon, det jo fordi det en veldig populær plass for vinteraktiviteter. Ja, da vi kommet frem til Marsokdalen, helt øverst i Marsokdalen. Cirka 12 kilometer. Og jeg begynner å bli litt spent på om en slede bakpå den her så god idé. Forresten, den har en frunk med cirka plass til skinnlua oppi. 12 kilometer har vi kjørt, og vi på 74%. Så jeg tror ikke vi kommer oss til sommervann. Jeg tror faktisk ikke det. Så det må vi snu når vi begynner nærmere oss 50%, så at vi vet at vi kommer hjem igjen. Men det blir spennende å se hvordan den klarer seg opp bakken her. Nå skal vi langt. Den utrolig god å trekke med. Du merker ikke at du har sleden bakpå, i forhold til en 600 som jeg har. Det skulle bare vært mye bedre rekkevidde på. Rekkevidde var ikke det eneste som skulle by på en utfordring for denne turen. Ja, da har vi et lite ufrivillig stopp her. Akkurat nå når vi begynte å kjøre, så ble skjermen svart, og plutselig så bare stoppet jeg skuteren. Og nå får jeg opp her en liten feilmelding. M0107, Contact Taiga Service. Her har vi virkelig ikke tid til å drive på med. Jeg jobber jo da i IT-bransjen til vanlig, så vi tester det alle IT-folk sier. Vi skal prøve å slå den av på, så vi holder inne. Og skal vi se. Ok, feilmelding borte. Skuteren slår seg av. Vi trekker opp stoppknappen. Slår den på. Lys, det var et klikk. Trykker en gang til. Ja, den grønn. Skal vi se. Ja. Så det da som med alt annet elektronisk utstyr. Har du prøvd å slå deg av og på? Så slipper du kontakt i serviceverksted. Med motortrøbbel, overraskende høyt forbruk og rekkeviddeangst på en elbilentusiast. Men hvordan blir det da for de som herjer ordentlig da? Skuter jo en sport for meg, det jo en livsstil. Det ikke bare noe jeg gjør,
Vi jo glad i å kjøre høyt opp I fjell og I bakker. Og da må vi ha en maskin som sammenligner seg med de maskinene vi kjører. Den her hadde ikke jeg kommet meg opp på det fjellet jeg vil opp på med. Det min ærlige mening om akkurat det. De som liker å kjøre tur etter løypa tror jeg elektrisk snøskuter for. Jeg tror mamma og pappa hadde likt det hvis det ikke så mye lyd. De som liker å kjøre med gompia og bo på fjellet, det jeg hadde vært bekymret for om det strøm når jeg skal hjem igjen. Hvis jeg skal overbevise dem, så tror jeg det skulle vært mange forsøk til, men jeg tror jeg hadde sagt, ja, den her går jævlig bra hvis jeg har vært en selger, liksom. Simen nok ikke overbevist om at elsnøskuter passer for han, men passer det for den andre. Den lange og bratte bakken opp Spjerkoberri går veldig lett for taigan, selv med en slede på 140 kilo bakpå. Denne bakken, selv om den ikke ser sånn ut, så den ganske bratt. Den på hele 500-600 meter lang og ca. 160 meter høy. Men selv om bakken gikk helt fint, så skulle jeg klare å gjøre en veldig klassisk tabbe når vi skulle være ute og finne plass å raste I. Ja, da har jeg gjort det som mange gjør når man ute og kjører med slede. Jeg undervurderte rett og slett hvor mye snø det var her. Kjørte rolig pent for jeg skulle parkere opp så at vi kan lage oss litt bål. Men det ser ut som at jeg blir å stå her, for her står jeg fast nå. Så her det sånn med de turingene. De ikke de beste på å ta seg frem hvis du ikke har fart og holde momentet. Jeg ute av de late finnmarkingene, så ikke gidder å mokke. Så jeg skal bruke Kavla skutersen I min egen skuter, og så skal jeg slepe meg løs. Ok, den tar vi da. Det bare sukkersne. Så vi hekter sleden. Skal vi se om vi nå klarer å komme oss løs her. 1, 2, 3, så man oppe. Alt man trengte var en søring til å kjøre den andre skuteren. Det er helt rett. Bra jobba, Vidar. Ja, da har vi kommet oss opp til Cowboydalen. Vi har fått løs skuteren, men sleden sitter enda fast. Dette ikke så kjempelangt vi har kommet oss. Men vi har gjort oss noen erfaringer. Vi har funnet ut at vi har brukt 40% bare å komme oss til Cowboydalen fra Seida. 2 mil på 40% med slede. Så det blir nok ikke noe sommervann I dag. Det blir det ikke. Men vi skal prøve igjen på det I morgen når vi kjører uten slede og tar en liten rekkevidde-test da. Ellers så har skuteren vært jævlig god å kjøre. Det var nesten ikke noe problem å komme seg opp med bakken. Det gikk helt fint. Selv om vi kjører denne skuteren I rekkevidde-modus og trekker en 130 kilos tung slede bakpå, så har den faktisk ikke slett med det et eneste punkt I det ulette terrenget her. Den bare for av håret. Ja, da tenker jeg at vi gir oss for I dag. Det begynner å bli mørkt. Vi har 59% igjen. Vi helst ha litt marginer når vi er tilbake. Men det blir litt etter Cowboydalen. Den har egentlig sånn sett skuffet litt på rekkevidda. Men der igjen, det mange som starter fra nederst her I Marsokdalen og kjører opp derfra fra parkeringsplassen. Vi har jo startet litt lenge stykker unna. Men det jo heller ikke noe sånn uvanlig for folk å gjøre. Så, men det så tenker jeg vi tar en snuten hjemover, tar en liten siste tanker og skuteren da, så langt. Men ellers har det vært gøy å kjøre med slede bakpå. Men det som gøy, I morgen når vi skal kjøre samme testen på nytt uten slede, så har vi da det her punktet her som minimumskravene må klare. Og hvis det ender opp med å bruke like mye strøm uten slede,
Ja, da vet faktisk ikke jeg hva jeg vet. Det blir veldig rart. Jeg tenker at vi må i hvert fall klare å komme oss til sommervann uten slede. Det må vi. For 2 mil alt for lite. En ting jeg har lagt merke til med denne skuteren som litt annerledes i forhold til vanlige skutere. Med tanke på at det en varm motor her på en vanlig skuter, så kommer det alltid litt varm luft i fotene dine og holder deg varm der. Det skjer ikke på denne skuteren når det var et batteri og en elmotor der. Så det er litt kaldt på fotene med all trekken som kommer der nede. Men ellers, ikke dårlig. Kom hjem med 20%, 40% opp og 40% ned. Ikke dårlig. Så nå er det bare å få den her tingen her på lading. Her sa det klikkeladeren. Ja, 6 kW. Jeg vet at den har ladet på 7 kW til vanlig. Så det stemmer nok godt med det her 3,5 timer som de sier skal ta og lades på hjemmelading når du er 32 ampere. Jeg kjenner jeg er ganske sliten, og sånn sett egentlig litt skuffet over at vi ikke kom oss til sommervann med sleden. Spesielt med tanke på at vi klarte nå 40 kilometer. Denne skal klare 100 kilometer. Så hvis jeg skal kjøre med vanlig slede, som veldig mange gjør, og bare kan kjøre 4 mil, er det litt i minste laget. Teknisk sett så kunne vi sikkert ha kjørt 5 mil da. La oss si det, la oss putte på en mil til 20% av. Da er det visst i grenselag, så vi har bare halvparten av det den klarer å oppgi. Vanligvis så du ser på elbiler hvor mye du har brukt. Det får du ikke her. Noe jeg synes er veldig dumt. Jeg skulle gjerne også visst hva temperaturen ute jeg kjører. Jeg har jo display, den er en temperaturmåler på den, men jeg må opp i appen på telefonen. Det gidder jeg ikke på fjellet. Det er bare, nei, det orker jeg ikke. Hvis jeg har et display der, kan jeg bare like så godt få det. Siste som jeg er mest skuffet over, det er lyden. Ikke fordi den er stille. Og det er, du har brommelyden fra kjettingen og beltet og alt det der, så det er ikke en 100% stille skuter. Men det er akkurat som det kommer en sånn tinnitus-lyd fra det området her, så hele tiden når jeg kjører, så har det akkurat sånn tinnitus i det ene øret. Det er mektig irriterende. Men jeg antar det er sånn det er når det er under høy belastning. Men i morgen så skal vi prøve uten slede, og da tror jeg det kommer til å bli et helt annet forbruk. Nå er vi altså hos min fars garasje, som dere ser her. Og her inne så er det et lite bevis på hvor sterk snøskuterkulturen er for mange, blant annet meg selv. Så her inne er det altså en liten miniskuter som jeg hadde når jeg var liten. Den her lille Lynxen, ja, 150, hadde denne hatt en teller på seg, så tror jeg den hadde gått rundt 3 ganger i hvert fall. Jeg vil si at den lille miniskuteren her, den er et ganske sterkt symbol på akkurat det her med snøskuterkulturen. Fordi når du får det inn og har det så gøy fra du er liten av, det ligger i blodet vårt i Finnmark. Jeg har en sønn på 6 år. Han har det så gøy når han er ute og kjører. Og det er bare så behagelig å kunne videreformidle akkurat den lille gleden og de sterke minnene jeg har fra jeg var liten. Det er ikke den elektrisk. Nei, den her er heller ikke elektrisk. Den er elektrisk. Det er noe bensin. Ja, bensin er jo bensin. Den bruker bensin. Den bruker ikke strøm. Men den er elektrisk. Ja, den er elektrisk, ja. Hvis skuteren din var elektrisk, synes du det hadde vært fint eller dårlig? Fint. Fint, ja. Hvorfor det? Den kan rygge. Da kan den rygge, ja, hvis den er elektrisk. Ja, den kan rygge fordi den er elektrisk. Ja. Men det er mye gøyere hvis jeg hadde den her elektrisk. Ja, det synes jeg hadde vært gøyere. Det hadde gått fortere. Litt. Litt fortere.
På dag 2 så fortsetter vi videre med rekkeviddemodus, men nå uten sleden. Men jeg kunne gjøre det jeg liker best. Bare kjøre skuter. Ikke ha noe å tenke på. Bare meg, skuteren, kjøreegenskapene, terrenget og naturen. Ja, da er vi øverst i Marsjokdalen igjen. På vei opp mot Sommervann. Så Tranevann og de andre plassene som er opp her oppe. Det som er litt interessant nå, når vi kjørt 12 kilometer, så jeg husker rett så i går når vi kjørte og var her, så hadde vi brukt ca. 25%. Nå har vi brukt 20%. Så i går så var det bare 5% mer. Vil det si at denne elskuteren ikke bryr seg så veldig mye om den slede bakpå i forhold til forbruket? Nå kommer vi oss da til Sommervann, med tanke på at vi har brukt 20% på 12 kilometer. Kjøreegenskapsmessig så er den veldig lik en turing. Det er bredt mellom meiene, beltet er en behagelig lengde på, den beveger seg veldig behagelig gjennom terrenget. Den er veldig avslappende å kjøre. Jeg tror folk som er veldig glad i turingskutere, de kommer til å bli veldig glad i denne skuteren. Og så er det jo sånn at skal du ha litt mer futt igjen, så bare smekker den rett opp i Wildman. Så får du god trøkk, men den blir mye mer leken. Men her er jo en turing, så det er ikke noe du færer opp igjen av siden på. Du får deg bare rett og slett dit du skal. Ja, da er vi kommet der vi måtte snu i går. Og vi er på 68%. Så jeg tenker vi fortsetter en stund til. Vi skal kjøre litt nærmere 50% denne gangen før vi snur, for å komme tilbake med 20% til bil. Det blir litt for mye å komme tilbake med, når vi skal prøve å teste maks. Men jeg tviler på at vi kommer til Sommervann. Jeg gjør det. Men vi får se. Om vi kommer oss til ett fiskevann, så er jeg fornøyd. Det er i hvert fall noe du kan bruke denne skuteren til, bortsett fra nesten komme ned på fjellet. Nei, vi fortsetter videre. Men sola skinner. Etter å ha passert en del rasteplasser, gomper og trælav, og etter å ha kjørt over den siste haugen, så blir vi møtt av et fantastisk sollys og blå himmel. For hvor er vi da? Jo, vi er på Sommervann. Ja, da er vi på 50% på skuteren, og vi er kommet opp til Sommervann. Og det er et helt fantastisk vær, som det ofte er her oppe på fjellet. Og her bak meg, så ser vi noe som er også veldig vanlig syn her oppe. Her er det en gompi. Det vil si at noen har tatt en campingvogn, og hever ski på hjulene, sånn at de kan bo hvor de vil på fjellet. Vi har sett litt på det her, snakker ut med det her temaet om kultur, snøskuterkultur. Men har den her elektriske snøskuteren en plass i kulturen vår her oppe? Ja, det har den. Men du må legge litt grann om på hvordan du tilnærmer deg det å fære på fjellet. For sånn som meg, jeg kan bare gå ut døra, sette meg på skuteren, kjøre av gårde. Men det er også for veldig mange at de har ikke løyper hvor at de kan gjøre det, som er så nært. Så det de må gjøre da, de må sette skuteren på tilhengeren, kjøre bort til der hvor løypa starter, og kjøre derfra. Sparte noen og 20% på det, rett og slett. Kunne slappe litt mer av og stresse litt mindre med batteriet. Så ja, helt klart. For noen så er det her en skuter som vil fungere helt perfekt for. Og sånn som vi hører nå, jeg kan høre en skuter som nå kjører langt der i fjerne. Det hører jeg kjempetydelig. Den her, ingen lyd. Du bare ser den ferdes.
ja, hva man skal si, elskuter i en veldig tidlig fase. Dette den første elskuteren som selges nå til hverdagsfolk. Og hvis dette starten, så det sånn sett ikke en dårlig start. Det vil jeg ikke si. Du må tenke på hvordan elbilene var når de begynte. Dere har fått et innsteg i hva faktisk snøskuterkultur for oss finnmarkinger, og mange andre rundt omkring i Norge. Og det tror jeg egentlig er nok så god start og nok så god inntreden til at det her må tas vare på og utvikles videre. Det var kanskje litt tidlig å si ha det på fjellet. Nå er vi kommet ned igjen, så vi må nesten da avgjøre og regne ut på hvor mye rekkevidde vi har da. Nå er vi kommet frem med 9%, og det var cirka rett over 6 mil vi kom oss da på denne skuteren da, som skal klare 100 kilometer i optimale forhold. Ja, 40% avvik, det er ikke så ille egentlig, med tanke på at det er oppgitt sånn cirka. Men det var litt verre da på det med sleda bakpå. Kom vi oss 4 mil. Men der igjen, vi kom frem med 20%, så vi kunne kanskje klart å kjøre tett opp til Sommervann. Kanskje. Nesten. Vet ikke. Det er 9%. Det er helt innenfor å komme. Så da vet vi det. Rekkevidden på denne er cirka 6 mil, hvis du skal bruke den til hverdagsbruk.